Hvis vi ser spesielt på konservatisme, så er da konservatismen, og det bygger på tanken om at raske endringer av samfunnet ikke nødvendigvis er et gode og lett kan føre til kaos. Og at det var mer tiltro da, til si, tradisjonelle, naturlige autoriteter som samfunnet eller historien har på en måte frembrakt som en kirke og kongemakt, enn det som liberalistene ønsker, altså enkeltmenneskets frihet og medbestemmelse. En som er kjent, er da Edmund Burke, som gjør sine analyser da, når terroren i Frankrike, altså under revolusjonen, er på sitt verste. Og ser jo da hva som skjer når styreformer blir endra over natta. Det de ønsker er for så vidt å bevare samfunnet, og man ønsker da gradvise endringer. Historien har frembrakt på en måte samfunnet slik det er, gjennom en evolusjon hvor alle hadde sin naturlige plass i dette hierarkiet. De så samfunnet som en type organisme, og at mennesker ikke var like, men heller ulike. Og hvordan da ulik arbeidsfordeling og klasseskillene og økonomisk ulikhet var både nødvendig og naturlig. Og derfor så var jo det å endre dette her direkte meningsløst og en trussel mot da samfunnsordenen, ved å vise da til den franske revolusjonen og eksempelet der. Og makten, den skulle utgå fra menn med eiendom og personlig uavhengighet. Og her ligger det litt i kortene. Altså, det er jo adelskapets politikk som de ønsker skal føres, da.